Gud. Temaet er jo flere måter å bli helbredet på. Og jeg tenkte vi skulle gå rett på jordsmonnet. Fordi når jeg underviser, så tenker jeg sånn at vi er her fra forskjellige steder alle sammen. Og så er det noen som har hørt ganske mye, og så er det noen som ikke har hørt så mye, og så er vi litt sånn forskjellige i personligheten vår også. Det vil si at noen tar ting veldig lett, andre vil ha fakta, ikke sant? Og andre bare sier «give it to me», liksom. Jeg er klar. Så det er veldig forskjellig hva slags ståsted vi er på. Og når Bibelen snakker om å så såkorn, hvis du tenker at Bibelen er såkorn, og så driver vi og sår disse såkornene, og så er det om å gjøre å få de til å spire opp igjen. Og så sier Bibelen at det skal gi 30-fold, 60-fold og 100-fold. Så det er muligheter med Guds ord. Det er veldig store muligheter for at det her kan gi frukt. Men det er ikke noe garanti for at Bibelen vil hjelpe deg. Det er ikke noe garanti. Men det har litt med ditt jordsmonn å gjøre. Hvis du tar imot ordet, holder fast i det, grunner på det, så er det noen løfter på det. Men når vi snakker om jordsmonn, vi vet hvis jeg tar en håndfull med såkorn, så kaster jeg det ut på bakken. Jeg bør sjekke først ut hva slags jord det er. Hvis det er asfalt, vet du hvordan det går da? Tror du det blir noe frukt? Ingen frukt. Er bakken for hard, så blir det heller ikke noe frukt, for da blir frøet bare liggende oppå, og så kommer fuglene og spiser det opp, eller sola svir da, og blir det for mye vann, så bare skiller de av gårde. Så et frø i seg selv innehar en voldsom kraft. Ordet er kraft. Guds ord er dynamitt, sier Bibelen. Dynamisk kraft, men det trenger allikevel lande i vårt hjerte. Et sted i Bibelen så står det at de tok ikke imot ordet. Det smelta ikke sammen med troen i deres hjerter, og da ga det ikke noe frukt. Og derfor så når vi sitter her nå, så tenker jeg, nå har vi jo flere bibeltimer. Så nå skal vi først starte med å slappe av. Så skal vi først senke skuldrene, og ikke tenke at nå skal du få til noe her i kveld. Jeg skal ikke få til noe. Det er rett og slett, la ordet gjøre noe med deg. La det synke inn, og la meg få lov å være med å vanne ditt jordsmonn, som gjør at det blir mykt og godt. Så når det såkornet tar tak, så skyter det fart. Det tror jeg om. Og Romerbrevet 10:17 sier at troen kommer av hørelsen, og hørelsen kommer av Kristi ord. Og det er mange ord vi kan si, men Kristi ord, det er det med kraft. Evangeliet med kraft. Evangeliet som faktisk åpenbarer Guds rettferdighet. Og det er det vi har pratet om ganske mye her sånn i de siste gangene, at evangeliet, det faktisk åpenbarer Guds rettferdighet. Matteus 13, du trenger ikke å slå opp det, men der står det, den som tar imot såkornet i god jord, er de som hører ordet og forstår det. Så det er faktisk flere måter å høre ordet på. Du kan høre, og så kan du bare liksom ta en sving innom øret, og så går det ut igjen. Eller så sier man at det bare går rett igjennom. Det er gjennomtrekk. Men det går faktisk an å høre ordet og forstå. Og det lover da Matteus 13:23 at hvis du hører og forstår deg, så vil det gi masse frukt. Ok. Det er forskjellige måter å ta imot guddommelig helbredelse på. Det ene er å høre Guds ord, også tro på ordet, og handle på ordet, tro og tale til sykdommen. Har du lagt merke til at de aller fleste, i hvert fall som jeg, altså de sammenhengene jeg kommer fra, så ble man opplært til liksom, for de gamle ba sånn, kjære Gud, kan du komme og gjøre noe? I stedet for å si til problemet selv. Og det sitter ganske langt inne. Hvis du har blitt vant til å bare be Gud å gjøre alt mulig. Så Gud blir vår løpegutt. Men vi tenker ikke på det. Vi driver og dikterer Gud og ber om at han skal dra på husbesøk. Vi ber om at kan du komme og helbrede den og den? Og så er det egentlig en helt totalt feil bønn. Er det feil, sier du? Ja, visst er det feil. Ja, men Gud er jo mektig. Alt er mulig for Gud. Ja, men han sa alt er mulig for deg. Alt er mulig for den som tror.
Oi, da ble plutselig ansvaret mitt. Jeg snakket med noen etter møte i går. Vi hadde et møte i går hvor vi hadde nettopp det med helbredelse. Og så sier hun, jenta som vi pratet med, at jeg ba jo masse før, men fikk jeg aldri bønnesvar. Men så begynte jeg å justere litt på hvordan jeg ba. Og så har jeg fått masse bønnesvar, sa. Jesus lærte oss en ting. Han snudde seg mot et fjell en gang, så sier han, ser du det fjellet der borte? Den som sier til dette fjellet, ikke den som ber Gud om å gjøre noe med det fjellet, den som tør å si noe til det fjellet, og befaler det og sier at løft opp, kast deg havet, og ikke tviler på at det han sier skal skje, han skal få erfare det han sier. Oi, ja, men da har ansvaret på meg da. Ja, men tenk om det var det da. For Gud, han har gjort alt ferdig. Jesus, når han kom, så tilveiebrakte han frelse og helbredelse i forsoningen. Hvis alle dere som satt her nå var ikke-troende mennesker, jeg regner med at dere aller fleste er troende, men er du her og ikke er troende, så er det greit det også. Men hvis jeg da forkynner evangeliet, og så sier jeg at Jesus døde for våre synder, og den som tar imot Jesus, han kommer til å bli frelst. Han får tilgivelse for sine synder. Hver den som påkaller Jesu navn, får tilgivelse for sine synder. Og så spør jeg hvor mange av dere som vil ha det. Og så rekker halvparten opp hånda. Tror dere at når jeg da ber en frelsesbønn med dem, tror dere at de får tilgitt sine synder da? Tror dere det? Er det noen som ikke tror det? Eller som er usikker på det? Du er usikker. Jo, men hvis man aldri har trodd på Jesus før, og så kommer troen når jeg sier dette her, at hver den som påkaller Jesu navn, tror dere at man da får tilgivelse? Svaret er jo ja. Vi tror ikke at det er bare 7 av 10 som får det. Er du med på tanken? Jo, men jeg har et poeng med det jeg sier nå. Nei, vi tror at det gjelder alle. Vi tror at alle blir tilgitt. Hver den som påkaller Jesu navn, blir renset fra sine synder. Hvis de kommer til Jesus. Og har ikke vært troende før. Det tror vi. At korset har den makten. Dersom vi påkaller Jesu navn. Du skjønner. Det samme gjelder helbredelse. Jesus. Han demonstrerte Guds vilje. Og jeg starter veldig høyt ut her nå. At det er Guds vilje. At alle skal bli helbredet. Ja, men hvorfor er ikke alle helbredet da? Ja, men hvorfor er ikke alle frelst? Hvorfor er ikke alle født på ny? Men det er mange som har blitt født på ny. Men dessverre så sitter det litt lenger inne og ser at vi har blitt helbredet. Akkurat som vi har blitt frelst ved troen på Jesus. Korset, det er tilgivelse for synder, og så er det helbredelse fra våre sykdommer. Korset, du halverer korset hvis du ikke tar med helbredelse. Korset er et todelt. Det gjelder tilgivelse for synder, og så gjelder det helbredelse fra våre sykdommer. Så det der å stå aktivt imot sykdommen, det er også en måte å motta legedom på. Og så kan vi ta imot legedom eller helbredelse gjennom nådegaver som andre har. Du går til en som har en type nådegave. Har du hørt om Svein Magne Pedersen? Han har jo sånn telefon som folk ringer til. Og veldig mange blir helbredet ved hans håndspåleggelse. Så det er også en måte. Men det er noen som bare satser på det. Og vi som troende, vi har jo faktisk veldig mange andre måter å også bli helbredet på. Blant annet ved vin og brød i nattverden. Det er også en måte å motta legedom på. Og vi har, de har gjort det klart, sånn at vi får se på slutten av dagen i dag, om vi skal dele det ut her sånn. Og så har vi en ting til i Jakob 5:14-15. Det kan du kjapt slå opp hvis du vil. Jakob 5:14-15. Der står det om at hvis noen blant dere er syke, så var det veldig sjeldent at de var syke da i den første menigheten. For de trodde det Jesus sa. At disse tegn skal følge den som tror. Både syke skal de legge sine hender, og så skal de bli friske. Så det var ikke så mange syke blant dem. Men hvis noen blant dere er syke, sier Jakob, kapittel 5, vers 14, så skal han tilkalle seg menighetens eldste. Og de skal be over ham og salve ham med olje
i Jesu navn, eller i Herrens navn. Og troens bønn skal frelse den syke, står det her. Men frelse og helbredelse er samme ord. Troens bønn skal helbrede den syke, og Herren, han skal reise ham opp igjen. Det var noen kriterier her, så du det? Du må faktisk, som en troende, ta en telefon. Eller ydmyke deg i forhold til at du må ta kontakt med noen. Er du med på den tanken? Når vi blir syke, så er vi lett for å trekke oss tilbake. Men her oppmuntrer Jakob, ring noen brødre som har litt tro. Ikke ring hvem som helst, det er de der som har troens bønn, de som tror på det de holder på med. Og så tar de fram salveolja, og så salver de, og så ber de for deg, og så skal troens bønn reise opp den syke. Og ikke sånn som katolikkene og andre også. Det slutta å funke. Og så begynte de å gi folk den siste olje i stedet. Hvor står det i Bibelen? Jeg vet ikke om du har hørt om det en gang, ja. Men det er noe som heter den siste olje. Og det tror ikke vi på. Vi tror på at den oljen vi bruker, den er oppstandelseskraft med. Og det der å salve noen, hva kommer salveoljen fra? Har du tenkt på det? Jo, salveoljen. Jeg har en sånn flaske jeg også, som jeg bruker av og til. Når noen ringer meg, jeg er jo pastor. Og det var en nabo som ringte for en tid tilbake, som skulle til Syden, og han hadde fått så vondt i ryggen. Og han var en kristen. Og så sier han, kan du komme opp og be for meg? Så jeg stikker opp til han, og salver og ber for han. Og han vet jo hvordan dette er. Han hopper opp, han kunne jo ikke bevege ryggen, men reiste seg og begynte å gå litt rundt og sjekke ut. Han var ikke momentant frisk sånn med en gang, men han sjekka det ut, han testa det. Og så ble han bedre og bedre. Og så dro han på sin tur og var god i ryggen. Så du vet, han var en type som egentlig ikke tilsynelatende virker kanskje spesielt ydmyk. Men han sa, dette er jo litt ydmykende for meg, sier han. Og han gikk ikke i vår forsamling engang. Han var en troende, men han gikk i en helt annen menighet. Men jeg var naboen hans, han visste, Lars, be for syke. Så jeg ringer han. Han har tro, vet du. Ja, og jeg følte meg ikke noe sånn veldig høy på pæra når jeg gikk opp der. For dette er en ansett mann. Men han ble helbreda. Dersom noen blant dere er syke, ta en telefon. Send en SMS. Kan du ta med salvekroken, og så komme her og salve og be for meg? Og så sier Bibelen at troens bønn skal redde, eller frelse, eller helbrede den syke, og Herren skal reise den opp. Det er noens kjennemerker på nattverd og på salveoljen. Du vet, vin. Hva får man vin av? Jo, druer. Knuste druer. For å få saft, så må du knuse druene. Og da kommer safta av druene, og så lager man vin av det. Brødet, det lager du av knuste korn. Du må knuse kornet. Du kan ikke bare ta ubehandlet korn og lage brød av det. Nei, du knuser det. Og salveoljen kommer fra oliven. Olivenoljen kommer fra knuste oliven. Hva er symbolikken her? Hva er den litt dypere meningen? Han ble knust for våre overtredelser, står det. Jesus, han ble ødelagt på korset for at vi ved hans sår skulle få legedom. Ser du bildebruken? Så når vi tar nattverden, så bryter vi brødet. Har du lagt merke til det? Hvis du tar et vanlig brød og så bryter det, så kommer det noen sår fram. Det skal minne oss om, ved hans sår har vi fått legedom. Og når vi tar kalken, eller drikker vinen, Jesu blod, så minner det oss om at han ble knust. Han ble såret for våre overtredelser. Han hadde sjeliske plager. Han fikk psykiske lidelser. Og blodet rant ut av Jesus. Og blodet er et symbol på sjelen. I blodet ligger sjelen. Så det er for oss våre sjelelige plager. Og selvsagt tilgivelse for våre synder. Så du vet, det er masse symbolikk her som det er greit å kjenne litt til. Men når alt dette er sagt, så sier Jesus det at hvis du ser på det fjellet der, og sier til det fjellet, løft deg opp og kast deg havet, så skal det skje. Hvis du har tro som et sennepskorn, så skal det skje, sier han.
du trenger ikke mer enn et sennepskornfrø. Så tenker folk, å, jeg har for liten tro. Nei, det er ikke det som er problemet. Du har ikke for liten tro. Fordi Jesus, han er bildet på dette sennepsfrøet. For når det vokser opp, står det, så blir det større enn alle hagevekster. Og himmelens fugler kommer og bygger reier under der. Så han sier at det er nok å ha et sennepsfrø, korn, tro. Er det noen som har sett et sennepsfrø? Har du, eller de som ikke har sett det, har du sett de der sesamfrøa oppe på brøda? Hva heter det? Heter det sesamfrø? Sesamfrø. Det ligner litt på det, faktisk. Det er ikke store greiene. Jeg har en sånn pose med sennepsfrø hjemme. Og de er ikke svære, altså. Og Jesus sier, det holder. Ja, men jeg føler at jeg må ha større tro. Så driver vi og bygger opp vår tro. Men det er ikke der det sitter. Der det sitter det som holder oss tilbake for å motta eller å gi legedom, det er vantro. Vantro, hva er det for noe? Jeg har selv opplevd det. Jeg har bedt for syke i mange land. Jeg har reist i mange land og preka og stått på og sett blinde få igjen synet. Jeg har sett en vissen hånd som ble rekt ut en gang. Jeg har sett mange mirakler. Men så er det av og til at det ikke skjer. Og jeg vet ikke hvorfor. Så begynte jeg å be litt over det her. Så var det jeg og Trude, kona mi. Vi drev og så på et TV-program på God Channel, et eller annet sånn kanal. Og så var det en som heter Pastor Chris fra Afrika. Han prekte, jeg mener som et Christ Embassy der. Og han hadde fått det fra Gud. At han skulle helbrede en lam gutt. En gutt på 6-7 år. Han hadde aldri gått før. Så han hadde nok bein i beina, men det så ikke sånn ut, for han hadde null muskler. Det var totalt dødt. Og så sier han til disse som kommer, for dette var tydeligvis i bakrommet, etter et stort møte de hadde hatt, og da var det en del folk der. Så kommer denne dama, mora, til denne gutten, med denne lamme gutten. Og han, pastoren, har fått det. Han skal gå i dag. Kjente bare forventningen lå der i rommet, ikke sant? Og han kommer, og pastoren tar tak i den, og kommanderer han til å gå. Han driver ikke å be Gud. Kan du komme her og helbrede han? Nei, det har skjedd på korset. Det skal vi komme mer tilbake til. Men han kommanderer han og sier, gå. Og så befaler de som holder han å slippe han, for han skal gå. Og i det de slipper ham, så går han rett i bakken. Går rett på snøra. Og jeg kjekker, hva skjedde nå? Og han sier, reis den opp igjen. Og ber en gang til. Og så sier han, slipp gutten, la han gå. Og de slipper han, og han detter igjen. Går på snøra igjen. Og jeg kjenner, jeg som, oi. Han sier at Gud har vist meg, han skal gå. Og han gir seg ikke. Tredje gangen skjer det her. Og fjerde gangen. Og så du bare merker hvordan vantroen sprer seg. Det begynner å bli ubehagelig i rommet. Ser du det for deg? Og jeg kjenner jeg begynner å bli irritert. Og jeg sitter jo bare og ser på TV-en. I opptak. Nå må han snart gi seg, tenker jeg. Og jeg kjenner at det bygger seg opp et sinne inni meg, da. Men jeg sier ikke noe. Og Trude og jeg, og vi driver og knurrer litt begge to, da. Og fjerde gangen, og femte gangen, gutten går på et snør av hver bidig gang. Og jeg kjenner at jeg ble så irritert. Til slutt så reiser jeg meg opp i stua. Jeg sitter jo i sofaen og reiser meg fysisk opp i stua og sier høyt i sinne, nå må han predikanten snart skjønne at ikke dette går, sier jeg til Trude. Og hun liksom, ja, hun er helt enig da. Men han gir seg ikke. Jeg kunne jo bare gått bort og skrudd av TV-en, men jeg ble så provosert og irritert da. Og så, sjette gangen ber han, og han fortsetter å dette, og jeg skal til å gå, for jeg blir så irritert. Men plutselig så går gutten. Og jeg skjønner, og jeg ble helt flau. Jeg kjente at jeg ble rød. Og wow, liksom, gutten begynte å gå. Og så må jeg ta en prat med Gud om dette etterpå. Hva var det som skjedde? Hvorfor ble jeg så irritert? Og hvorfor skjedde dette her? Og så taler Gud til meg, så sier han, det var din vantro som kom til syne. Ja, men hvor kom den fra? Hva er vantro? Vantro og tro. Du kan si det sånn at hvis du har et lokomotiv, så setter du det på skinna, og så setter du vogna der sånn, kobler den på troens lokomotiv, som drar den veien. Vantro er et lokomotiv som står andre veien.
Det drar i andre retningen. Så når disse lokomotivene er like kraftige, hva skjer med den vogna da når disse begynner å gå? Den står helt stille. Det skjer ingenting. Det er umulig å få flyttet den vogna, fordi at du har tro, men så har du også vantro. Og Jesus, det er ikke mange ganger hvor han refser. Han tar jo disse her egenrettferdige, og de fariserende, de får jo også øra flagger hele tiden. Så pass deg for å bli det. Du skjønner. Men det er noen ganger hvor han sier til disiplene, og refser dem litt, sier han. Men det er på grunn av deres vantros skyld. Og så har jeg alltid tenkt på, hva betyr det? Hva handler den vantroen om? Og det er ikke liksom alltid like lett å lande på, hva er det? I ordspråket 29, så står det, også fra vers 25 til 27, dette er 78-utgaven som sier det sånn, den som frykter mennesker, setter feller for seg selv. Men den som stoler på Herren, han er trygg. Mange søker herskerens gunst, men mennesket får sin rett fra Herren. Her sier ordspråket, og Salomo som skriver det, han sier at det er mye bedre å frykte Gud enn å frykte mennesker. Men er ikke det vi alle gjør litt da? Vi er så opptatt av hva andre tenker og hva andre syns. Og hva andre mener. Og så lar vi oss binde av det. Det er en fryktelig greie, og jeg kan gå til meg selv. Jeg husker i starten som kristen, så hadde jeg så lyst til å løfte hendene på et møte. Men jeg tørte ikke. Hvorfor tørte jeg ikke? Jo, for jeg tenkte, og da syns andre sikkert at jeg er dum. Hæ? Og en sånn teit tanke, gitt. Eller når folk skal begynne å tale tunger, så kommer en tanke imot. Så sier jeg at dette finner du på selv. Så vi har trent opp sansene våre, både tankelivet vårt, hva vi ser og hva vi hører, og hva vi lukter og hva vi smaker og føler og kjenner og så videre. Og så har det blitt en Gud for oss nesten. Det har blitt vår vantro. Og etter pausen her så skal jeg fortsette å prate mer om hvordan vi skal bli fri fra vår vantro.